I 1911 ble et fotballag dannet i en av byene i Norge. En ildsjel fra byen, Klaus Andersen, inviterte alle som var interessert i fotball til et møte den 19. juni 1911 klokka 19.00. Interessen for dette nye spillet var ganske stigende. For 40 unge menn møtte opp. 32 av disse meldte seg allerede den første kvelden som medlemmer i byens nye klubb. Den første treneren for klubben uttalte dette om treningene deres. Vi hadde ingen regler å gå etter. Det var vanskelig på den tida å få fatt i dem. Det eneste riktige ved spillet var at vi hadde to goaler å sparke mot. Så sparket vi øst og vest etter behag, bare ikke vi kom bort i ballen med hendene. 24. april 1912 fikk klubben sine egne lover. Medlemmene hadde mange forslag på navn til den nye klubben, men de ble enige om at de skulle kalle den for Internasjonal. På en generalforsamling i 1915 vedtok klubben at de heretter skulle hete Molde fotballklubb. Og det heter de den dag i dag. Get